En etterforsker ved Vest politidistrikt saksøker nå staten fordi han mener han utsatt for gjengjeldelse fra arbeidsgiveren sin. Mannen varslet om alvorlig svikt fra politiets side i flere saker om menneskehandel og ble omplassert kort tid senere. En fersk rapport frikjenner Vest politidistrikt, men gir også politimesteren kritikk for håndteringen av saken. Politidistriktet har hatt flere varslesaker de siste årene. Vi sier velkommen til Birte Eriksen, advokat og varslingsekspert. Du er advokat for denne politimannen som nå har valgt å stevne staten ved Justisdepartementet. Hvorfor har han valgt å gjøre dette? Det er jo fordi at man er uenig i at dette ikke er gjengjeldelse. Det er jo også mer enn selve denne omplasseringen, det hele prosessen han ble utsatt for, som begynte rett etter at han hadde levert et alvorlig varsel om kritikkverdige forhold. Fortell litt om hvordan dette varslet ble levert, hvordan det ble gjennomført. Hvordan det varslet ble levert, det ble levert, det er et veldig veldokumentert, saklig varsel om svært alvorlige forhold som gjelder mangle etter forskning og inngrepen i forhold til kvinner som antas å være utsatt for menneskehandel eller prostitusjon. Og det ble levert inn i Justisdepartementet sin egen varslingskanal på elektronisk. Men nå har politidirektoratet gått gjennom, gransket dette, og kommet med sin konklusjon i en rapport som frikjenner Vest politidistrikt for gjengjeldelse. Hvorfor kan ikke din klient akseptere det å leve med det? Nei, altså, det er viktig å heve blikket litt grann her nå. Det er, dette alvorlige varslet ble jo ikke engang undersøkt før denne prosessen mot varsleren ble igangsatt. Og nå sitter han med en rapport som stempler han som en vanskelig person. Og det er direkte farlig for han i karrieremessig og helsemessig å sitte med. Så det er blitt en veldig prinsipiell sak. Vi ønsker, og jeg tror også at politiet bør være tjent med at vi får en rettslig prøving av denne saken foran en uavhengig domstol. Du understreker her at han gikk korrekt varslingsvei til Justisdepartementet, men når er det greit, når er det riktig å gå den veien forbi hele sin ledelse til toppen av det norske politiet? Det gjør man jo i saker hvor man mener at det er interessekonflikter og mulig inhabilitet i den lokale politiledelsen, så bringer man saken opp et trinn. Vi må også understreke, Eriksen, at både politidirektoratet POD og Vest politidistrikt har fått muligheten til å stille her i dag, enten som å møte deg ansikt til ansikt eller kommentere saker en til en. De har valgt å avslå tilbudet begge to. Hva skjer dersom konklusjonen etter en runde i domstolen blir den samme som det politidirektoratet har kommet til i sin gransking? Det er jo også det varsleren er veldig redd for. Er veldig redd for at hvis de signaler som nå er sendt ut blir stående, så er det liten sjanse for at andre polititjenestemenn vil varsle. Og dette mener jo man bør ses i sammenheng, blant annet med Gjørv-rapporten, som sendte sterke signaler etter 22. juli, at det er helt kritisk at ansatte i justissektoren varsler. Mener du med det at dersom ikke din klient vinner fram i retten, så vil det nærmest bli slutt på alt som heter varsling i politiet? Jeg tror mange av de sakene vi har hatt nå de siste årene sender ganske entydige signaler om at det er ekstremt krevende å nå frem med varsler i politiet, altså det å få de behandlet som sådan. Og nå ser vi også at det er en gjengjeldelsesrisiko, og at man bør tenke seg ganske grunnig om før man varsler i politiet. Så derfor så ønsker man å ta dette videre for å få en prinsipiell debatt. Jeg tror ikke de folkevalgte vet hvor krevende dette det er å ha et effektivt varslingsinstitutt. Så nå blir det en full belysning på de ulike prinsipielle sidene ved dette. Og derfor er dette viktig, for du sier altså et effektivt varslingsinstitutt. Det har vært mye debatt om dette, det har vært endringer i reglene, det har vært mer oppmerksomhet, og dette blir kanskje den første store testen på om alt dette funker som det skal. Ja, og
og varslerne i hvert fall gjøre sitt til at saken kommer frem og blir belyst, sånn at vi får disse prinsipielle vurderingene. Men kort til slutt, for å stille mot spørsmålet, når misbruker en varslingsinstitutt, når skal han ikke varsle? Dette med misbruk av varslingsinstituttet, det er helt klart på at det er en det kan skje, ja. Men det er ikke det som er det største problemet knyttet til varslingsregler. Det kan skje misbruk, men da er det jo opp til disse rutiner og systemene som arbeidsgiver skal ha, sånn at man kan skille skitt og kanel fra hverandre i disse sakene. Vil du si at dette er historiske sak? Er det historisk at noen varsler stønner? Vi har jo hatt andre varslingssaker, men denne blir nok prinsipiell, og det skal vi i hvert fall gjøre det vi kan for å få frem at det er en prinsipiell sak, og vi mener at hele samfunnet vårt, politikerne våre, media, alle er tjent med at vi får en åpen vurdering av denne saken. Berit Eriksen, tusen takk for at du var med oss. Vi ser deg igjen i avisen om få minutter.